Det. Ikke sant? Og igjen så er vi inne i finansielle markedet, og så har jeg lyst til å føye til Financial Markets and Corporate Strategy. Så det der finansielle markedet, ut, å bygge så en strategi uten det, er som å skyte... Ja, jeg skal se. Da bommer du i hvert fall. Så det er ekstremt viktig det at en har innsikt i hvordan finansielle markedet fungerer, og også hvordan du som bedrift tenker langsiktig. For du må tenke langsiktig når du tenker finansielle markedet. Finansielle markedet priser deg langsiktig. Er det ingen konflikt mellom kortsiktighet og langsiktighet? Du kan tenke risiko. Ja, hva er det du ikke kan jobbe med? Jo, for en, det som er interessert i å putte pengene inn i selskapet ditt, som egenkapital, så er jo dette her det mest sentrale. Og ikke minst det som skal gi deg gjeld, debt, bonds, obligasjonsmarkedet. Jeg er like opptatt av det som noe alt annet. Så det er ekstremt viktig at vi får med oss disse tankene, og så ser vi også behovet for toppledelsen å ha innsikt i det. Og derfor så er det en forutsetning, mener jeg, for å gå inn i en sånn funksjon, at du har innsikt her. Men da må du ha intuitiv forståelse, og så forstå hvorfor vi har det, og hvorfor det er det. Det vi snakket om da sist, det dreier seg det vi begynte med her, det er rett og slett diskusjon om hva som er riktig kapitalkostnad. Hva som er riktig for prosjekt, kontra selskap, og så er vi enige om at hvis du får sett å jobbe med selskapet sin ordinære forretningsvirksomhet, og ikke diversifisere, som egentlig ikke du behøver gjøre, for det har jo eieren gjort allerede, fordi han allerede har mulighet for å diversifisere på en børs. Så hvorfor skal selskapet diversifisere da? Det er kanskje også tåpelig, og som vi ser også fra internasjonal litteratur, at disse store, tunge konglomeratselskapene, som jeg sa også sist, det er nærmest borte. Så det vi har sett, ikke så veldig mye av fusjoner lenger. Det er fusjoner som skjer, det er innenfor samme aktivitet. De holder seg altså innenfor strategiske, viktige, innsiktsfulle, der de kan vise sin innsikt. Den siste er vel store fusjonen er vel mellom Halliburton og et oljeselskap til. Jeg husker ikke navnet på det. Men det er olje. Det vi virkelig har sett mye av, det er fusjoner. Vi har splittet ut som konglomeratselskaper og tatt vekk aktivitet og isolert det. Fått mer fokus på det de skal holde på med. Så igjen, prosjekt og videre diskusjoner på hele mixed capitals. Structure companies, der du har gjeld, og når du får gjeld inn, så diskuterer vi da den ordinære kapitalkostnaden, og vi må veie den mellom gjeld og egenkapital. Vi var enige om å stoppe i en enkel verden. Den komplekse verden lar vi ligge på grunn av problemstillingen at vi har tre skatteobjekter. Og Norge er litt spesielt i tillegg. Vi skattelegger utbytte. Men jeg er litt sånn skeptisk til den modellen, fordi 40% av eierskapet i Norge på Oslo Børs er jo staten. Det slipper jo å betale utbytteskatt. Så hva er det vi ser etter? Så derfor så er jeg litt forsiktig med å trekke den fram. Sånn en kompleks verden. Så kanskje det holder, i hvert fall for slike selskaper. Som et statseid, som Statkraft for eksempel, DNB, Statoil. Ja, du kan bare fortsette. Skal du huske på at Statoil eies 1/3 av noen andre sånn, private aktører, ikke bare stat. Men vi har i hvert fall kommet fram til en verdisetting. Vi var vel enige om at den skulle se noenlunde grei ut i forhold til en lite eksempel vi hadde på
14. Vi var enige om at vi begynte der, ga det inn et eksempel. Og vi vet at vi kan gjennomføre denne vurderingen på flere måter. Den første vi så på, det var dividenden. Husk på at vi fikk en flat kapitalkostnad på 17,2%. 17,5 var det vel. Ja. Og da var vi enige om at dette er ikke det hele bildet. For konglomerat, som så dette her store, sånn tunge selskapet med flere divisjoner, slik som her, har ulik beta for divisjonene. Og da så vi at KAPM var å foretrekke fordi jeg fikk fram de ulike kapitalkostnadene knyttet til divisjonene, og så slapp vi unna den skrekken der. For disse skrekkbildene der, de grå feltene, er jo feilbeslutning. Og det prøver vi å unngå i det lengste. Slik at vi slipper å komme opp i sånne forrige, ja, hele problemstillingen som er utrivelig, vanskelig. Men dere skjønner hvorfor dette er nevnt. Fordi eierskapet og selskapene har ulik struktur. Det er derfor vi snakker om strukturer og kapitalstrukturer. Så man merker også at det er ulike strukturer i selskapet sin oppbygging. Derfor er kapitalkostnad vanskelig. Det er ikke bare å sette til en bedrift og si at du skal bruke den der. Du ser hva ting kan gå feil. Står der oppe. Så vær forsiktig. Vis innsikt. Prøv å forstå så godt du kan. Så kom vi inn i en kompleks verden også. Den lar vi ligge, som sagt. Fordi skatt er kompliserende, og det får vi ta i en senere omgang. Men det jeg har lyst til å snakke litt om, det er på basis av det vi snakket om i gjeldsgrad her nå, så har vi muligheten for å komme direkte på i en kompleks verden som jeg lar ligge, og på selve investeringsbeslutningen. Og da er investeringsbeslutningen, men du husker på hva vi legger til grunn. Vi har et eierskap. Konsum. Forventet avkastning knyttet til nåverdi, internrente, annuitet. Du har ingen andre metoder. De andre har vi kastet. Og det som bruker det, viser sin inkompetanse. Nå må dere våkne litt, ikke sant? Husk hva jeg sa det. Det viser sin inkompetanse. Ja, det gjør det. Så det må passe seg. For jeg ser det. For jeg har jo ikke skjønt hele poenget med finansieringsmarkedet og finansmarkedet. Tør vi å si det? Ja, vi gjør det. Og så, nå var det en ja, og så trekker vi med oss risikoen. Kappen, dividendemodellen, vekst. Pass på strukturen i selskapene. Ok, da er vi klar. Da kan vi rett og slett se på selve verdisettingsproblematikken. For det er det det dreier seg om. For det er det nåverdi er. Verdisetting. Så når dere beregner en verdi, for eksempel, for et selskap, så hva er det dere bruker? Jo, nåverdien. Det er ingenting annet. Og da ser dere også poenget med K. For til større du og mer risiko du har, til høyere blir K, dess lavere blir nåverdien. Alt annet like, selvfølgelig. Med andre ord, bedrifter med høy K må ha høy kontantstrøm. Og da må dere igjen se at det er forskjell mellom selskapene. Og så aksepterer det.
Og så kan dere stille spørsmål, hva er fornuftig inntjening? Ja, det får dere et svar på i oppgavegjennomgangen i dag. For en sementselskap som er et monopol. Jeg kan faktisk styre. Hvis jeg gir deg for eksempel en beta på E1, så kan jeg gi deg en normal avkastning. Men hvis jeg gir deg en beta på 1,5, så gir jeg for høy avkastning. Så du kan bruke betaen til å gi deg en normal avkastning. Så du kan faktisk gi deg en K. Og den K-en, den skal dere bruke, og da skal dere ha en over i på null. Da kan jeg akseptere monopolene. Men først da. Så husk igjen, dette her er anvendelig på veldig mange felt. Så bare snu problemstillingen litt. Ikke bare verdisette. Du kan snu det andre veien. Ja, verdien skal være null, ikke sant? Du er et monopol. Hva er da en normal avkastning? Du får i hvert fall ikke en beta høyere enn en. Ok. Hirschleifer. Husker dere han? Det er han med porteføljeteorien, ikke sant? Så da har vi... Hvordan skal vi ta sånne interaksjoner og problemstillinger som ligger med prosjekter og finans? Og da sier vi det slik at vi har 4 forutsetninger. 5 blir det. Merk dere det at vi bare tenker uendelig tid. Med andre ord så har jeg ingen summetegn og så videre. Jeg deler bare på K. I delt på K. Perpetuities. Eller I delt på K. B. Sånn? For hjelp. Perpetuities. Evig. No redeemable debt. Altså, du har ingen avdrag. Så antar jeg at investorene er rasjonelle. Og så må jeg dessverre også si at det er risikoavverse. Og det vet du ikke hva det betyr. Fordi da har det en nyttekurve som krummer. Sånn. Ut fra origo. Det betyr igjen at hvis dere leser av, hvis dere ser på de oppgavene som vi tilligger det, så ser dere det at dere begynner å trykke på variansen. Variansen har betydning. Bare se på nytten av den eksempeloppgaven som vi hadde. Og derfor, som vi gjerne kan fagge til på den setningen som kommer etterpå, baserer sin beslutning på forventet avkastning og varians. Og det er kun derfor. Så jeg husker dere sa at hvis det ikke er risikoavverse, så går dette til en viss plass. Ja, det husker dere helt sikkert. Så har jeg at antar at kapitalmarkedet er perfekte, er likevekt. Dette med financial distress, dette med sånn at du blir stresset fordi du har for høye gjeldskostnader, det anser jeg som costless. Bullshit. Klart det er bullshit. Det vil koste noe fryktelig mye penger å komme deg ut av denne situasjonen. Men vi setter den lik null. Sånn? Og så antar at jeg har en fornuftig målsetning rundt dette med gjeldsgrad. Gearing. Hvis dere gjerne vil ha andre begrep som leverage og slike ting som det. Ok. 4 modeller. Det visste dere helt sikkert ikke. Sånn. Og det er fritt valg. Alle skal gi samme svar. Sånn. Og den første er da den vi hadde sist, dividendemodellen. Nå skal vi se, det er et hemmelig lik. Så har vi en sånn tilpasset, adjusted, present value. Og da bare deler jeg opp strømmene slik at du har et ledd som tilsvarer et bedrift som er 100% IK-finansiert, og så har du et finansieringsledd i den verdisettingen. Så har du Moglia, Milla og Mogliani. Mogliani, jeg pleier å si Mille og Mogliani, ikke omvendt. Derfor så, hvis jeg sier det omvendt, så er det egentlig det står Mogliani og Mille. Og der kommer du jo på sin teori. Den kom vel på slutten på 50, begynnelsen på 60-tallet. 63 er vel deres offisielle referanse.
Så har vi vår modell da, som vi har hatt så langt. Det er den nåverdien som vi kjenner til. Og da sier det slik, enkelt oppsett, fremtidige dividendeflyt, neddiskontert til nåverdi, ved null. Vi kan gjøre det samme i forhold til flyt av gjeld. Dermed så får vi følgende. Ta nå inntjeningen inn. Denne stygge tegnet som jeg har der. Så ligner på en Y. Det er en Y med symbolfont. Eneste. Bare sjekk. Gå i Word og så tar dere fonten symbol på den. Får dere den? Så trekker dere ut fra bånd kapitalkostnaden ganger verdien på gjelden. Hva må du betale i skatt? Ja, T. Så det blir en minus T. Dette det diskonterer du som du er geared. Du har gjeld. Og så feier du til fordelen. Hva er den siste leddet der? VB pluss KB, KB. Jo, det gjelder. Sånn, som du feier til. Så, dividend pluss renta. Når du rett og slett deler inn, og hvis du skriver ut den ligningen der, så legger du merke til at det står minus VB gange KB. Og da legger du ikke merke til at siste leddet bare faller vekk. Og vi kan skrive det såpass enkelt som det der. Sånn at bli expressed as, ta hovedinntekten, ta full uttjening som jeg har gjort før, full skattelegging, og så beholder du skattefordelen av å avskrive. Thank you. That's all. The annual amount of tax relief that the company gained for having to pay debt interest. Altså, det er fordel å ha gjeld i balansen. Slipp å betale renter. Ok, det er noen stille spørsmål. Hvor er avskrivningene? Ja, det må du ta hensyn til. Men jeg har ikke spesifikt sett opp. Så kommer nåverdien. Nåverdien modell. Som er adjusted. Og legg deg merke til hva jeg gjør der. Det er akkurat det samme som står der. Men legg merke til at jeg har underbruksrekke. Det står nemlig egenkapitalen uten gjeld. Without gearing, UG. Så det er 100% IK-finansiert bedrift. Pluss denne her på bonds, som du kan skrive tilsvarende slik som den der som vi hadde foran. Men jeg må gjøre en justering, fordi jeg neddiskonterer med KEUG. Så dette betyr at hver kontantstrøm som reflekterer risikoen. Med andre ord, risikoen blir høy på egenkapitalen, så den kapitalen kostnaden er høyere enn den kapitalen som går i tilfellet gjelder, og den har en annen neddiskontering. Derfor så har vi skilt mellom det som blir finansiert med egenkapital og gjeld, og så plutter til den kapitalkostnaden som er reflektert i relevant risiko. Adjust the present value. Så da legger du merke til først 100% EK, så gjelder sin verdi. En veldig fin måte å gjøre det på. Det er mange som forfekter den. Men jeg har ikke noen spesielt forskjell. For hvis du justerer K riktig, så skal det gi akkurat samme resultat. Husk på hva jeg lærte dere.
Husker dere justeringen av K er? Så visste dere, og da er K0 konstant. Ingen forskjell. Nå er ingen som gidder å høre på meg lenger. Sånn. Se om dere hører meg. Så, jeg vet ikke hva jeg holder på med. Og så, Miller og Mogliani. Eller, Mogliani og Miller. 63. Hva er den, ja? Jo, den setter bare en ligning som sier at K knytter mot totalverdien ved 0. Skal vi gidde å høre på det der? Det var svaret, ikke sant? Ok. Bare pass igjen på at vi setter opp en verdi av V0 og VB. Legg merke til det jeg trekker fra gjelda. Og da får jeg, da skal jeg få et svar som sier at det sitter igjen med etter skatt av inntjeningen. Og den kan jeg da skrive tilsvarende igjen, omfakturere lite grann og utskrive. Men legg da merke til at jeg bare finner V0 som inntjeningen etter skatt, nedskontert med en kapitalkostnad på egenkapitalen uten gjeld, og så justerer jeg for gjelda 1 minus VB ganger T delt på V0. Så det betyr rett og slett at de bruker K0. Det er det som skjer. Og dere legger merke til det som står under brøkstreken der. Det er K0. Så det er, it is just applied, som det står der. Ta etter skatt innbetalingsstrømmen, som om det var 100% egenfinansiert på det. Ingen endringer. Men juster K. Med andre ord, rimelig enkelt enn også. Er den veldig forskjellig fra det vi har sett? Nei, det er litt forskjellig satt opp. Og den siste vi hadde, det var vår tradisjonelle verdimodell, som også gjort på samme måte. Egenkapitalen satt opp, så fakturerer jeg inn V0. Jeg vil se at det blir riktig, at jeg bruker riktig begrep der. Yes. Og det siste begreppet her, V0, det er som det var for den foregående. Så legger dere merke, jeg ser at den er veiet, den kapitalkostnaden, K0 der, under brøkstreken. Det er K0. Veiet. Men det er jo samme. Litt andre, litt forskjellig satt opp. Det holder med den her. Du trenger ikke kunne alle tre modellene, for det gir samme resultat. Men i og med at det eksisterer slike modeller, så må dere vite at det eksisterer. Og slik at dere i internasjonal litteratur, hvis dere kommer inn i litteratur, så vil dere se at dere har ulike navn. Men det er akkurat det samme. Så det er KWACC hvis du er ute etter det. Og her har vi da rett og slett for alle fire modellene så er verdisettingen identisk, men da må vi passe på at disse forutsetningene holder. Og da må du igjen reflektere det sånn implicit, litt så forskjellig holdning til risiko, men det er det samme. Bare pass på hva en dividend og rentemodellen verdimodellen gjør. Jo, den tenker gjennom en sånn dividendeflyt. Men renteflyten er jo det. Den kommer uansett. Så da tenker vi altså en bedrift som enten betaler alt det de har klart å fått ut av kapital, det betaler de ut til sine eiere og til kreditorene sine. Uansett. Hvis de da skal investere og har mer kapital, så må de be om mer kapital. Det er bare dynamikken der som må jobbes med. Og det fungerer. APV, da er den risk adjusted. Hvordan risikojusterer du?
Jo, du risikojusterar KE. Fordi KE stiger når gjelden øker. Husker dere den rette kurven som steg hele tiden? Den står der. Og den siste elementet, M&M. Det er ikke den popgruppen, altså. M&M. Kan jeg bare få noe der? Hva det heter? Det er Mogliani og Miller. Pass på det. 63. Net present value. Ja, det er helt klassisk. Det er samme som vi gjorde ellers også. La oss ta et eksempel. Det er ofte det beste. Da ser dere det med i gang. Sånn. For da bare tilsier jeg at vi har en verdi på egenkapitalen. Gjelder, dividenden, hva du betaler renta, skattenivå. Legg noe merke at det er på 35%. Så norsk skattenivå, dette er internasjonalt. Så på norsk skattenivå på 2020, det er ganske lavt det. USA mener jeg har 34%. Så ikke klag. Ingen klaging. Sånn. Det går bra. Men da får ikke du utbytteskatt og så videre. Da får du bare en skatt, ikke sant, til eierskapet. Eierskapet får ikke ekstra beskatning på utbytte. Og på formueskatt heller eksisterer ikke. Sånn. Da er kanskje dette akseptabelt. Så vi ser på en 100 000 investering på et slikt selskap. Det kommer i tillegg til det som eksisterer per i dag. Og så ser du at den gir oss en kapitalstrøm på 28 000 i evighet. Hvis du trekker fra, hvis du ser før skatt, så er det på 43. Det er bare å ta hensyn til de 35%. Og så deler dere på 0,65. Så får dere det tallet. 28 delt på 0,65 er 43 et eller annet. Så sier vi også, selv gitt at selskapet ønsker å beholde sin, ikke sant? Vi har sagt det at dere ønsker å beholde sin kapitalkostnad. Jeg går ikke nå inn i en situasjon der jeg endrer kapitalstrukturen. Det er for komplisert. Så jeg beholder den konstant. Ok? Det er viktig at dere ser. Så hvis jeg skal begynne å endre kapitalstrukturen, da blir det betydelig mer komplisert. Men hvis jeg klarer å holde den nivået her, da ser dere også, hvis dere summerer ned, så ser dere at det er en total verdi på 500. Hva er da egenkapitalen? 4/5. 80%. Hva er da gjeld? 1/5. 20%. Og det er viktig at dere ser, for det som står nede for det her, legger dere merke til hva jeg har oppgitt. 1/4. Akkurat. 1/4, det betyr at 1 pluss 4 er 5. 1/5 på den første, og 4/5 på den andre. Altså egenkapital. Det er litt viktig at du leser denne sånn. Det er lett for at dere tar og sier at det er 4 deler av et eller annet, så deler dere på 4. Men husk på å dele på 5. Det er summen av disse to her som er viktig. Så. It would not be correct å finansiere prosjektet med 2080. Det er bare å bygge på dagens verdi. Hva gir det nye prosjektet verdi? Det må du spilles først. Det har en år i. Se her når det gir en 28 evig tid, så kan du dele bare på kapitalkostnaden. Og hvorfor har vi fant kapitalkostnaden? Jo, det er K0. Det har vi lært oss å bruke. Og da får vi faktisk en verdi på dette selskapet her, som er, ikke på dette selskapet, men på dette prosjektet på, med 100 000 i utlegg, på 175 000. Så husk på at det skal finansiere 100, men de får 175. Når du får 175, og du skal beholde 1/4, 1/4, så må du finansiere det slik at du beholder 1/4. For hvis du ikke gjør det, hvis du finansierer det med den du hadde initielt, og du får en positiv nåri, så har du endret kapitalstrukturen. Det var den meningen vi ikke skulle gjøre. Så da gjør vi det sånn at vi bruker det til 16% av 175, og så blir vi enige om dette.
Hvis det ikke skal bli endring, så må du skille det mellom gjeld og egenkapital med et forhold 1-4. Ja, da kan du gjøre det sånn. Hvorfor får jeg 35 000 der? Ja, det er så enkelt. Det er å ta 175 ganger med 1 og dele på 5. Det gjelder 35 000. Så du finansierer egentlig nye prosjekter som gir deg en år i på 175 000. Med den gearingen som er oppgitt. Nå kan dere merke dere at resten for å få deg 100 000 er da 65. Hvordan får jeg opprettholdt at det er 4 andeler da? Ja, det er bare å ta de 75 pluss de 65. Det er 140. 140 pluss 35 blir 175. 1-4. Opprettholdt. Gjeldsgrad. Capital ratio. Så jeg kan, det står vel, alt står der. Nå har jeg forklart det. Så hvis dere ikke fikk helt med dere den der, så leser dere det der. Nå har jeg godt forklart, prøvde å forklare litt annerledes. Bare pass på igjen at du trenger ikke finansiere mer enn du trenger. Du må nesten bestemme deg da for hvor mye gjeld du kan ta. Det gjelder som er viktig. Du bestemmer den først, og så kommer da resten av egenkapitalen gjennom nåverdien. Nåverdien blir en sånn residual, som bare gir deg den effekten, slik at du opprettholder capital ratio. Da kan jeg bare si det slik, når jeg har gjort det der, having decided that, hvordan vil jeg se ut i dividendemodellen? Aksepter når bestiane minus VE pluss newly issued equity er større eller lik 0. Og da VE da er en dividendestjerne delt på KE. Og da må dere merke til at den stjerna er gjort etter at jeg har fått nåverdien på plass. Ex post. Har noen av dere brukt det begrepet før? Hva er det å få han før beslutningen tas? Hva er det begrepet? Ex. Ante. Det er før. Ex post etter. Så jeg må være etter jeg har fått nåverdien på plass, og jeg bestemmer denne her. Haha. Så. Her har vi da rett og slett vår sett opp prosjektet sin kontantstrøm. Husk på 43.072, det var først skatt. Så betaler renta. Så skattbar inntekt, 39.577. Så tar jeg ut skatten, 35%. Så får jeg utbetale dividenden på den økte egenkapitalen jeg har tatt ut, 25.725. Eksisterende dividende som jeg kan gi, 75 000, sa han. Ja, pass på å lese tallene riktig. Og så dividende etter investeringen, 99.225. Dermed så har vi en verdi på selskapet på 540 000. Og vi har med oss også 540 000 minus de 100 pluss de 56, 75 000. Hens. Med andre ord, her er måten vi gjennomfører det i dividendemodellen. Bare pass på den beslutningsregelen som står øverst. Så, dette er nok litt i mest komplekse laget, kanskje. Men, jeg tar det med. Det var greit. Projectet should be accepted. The project increases the shareholder wealth with nok 75.000 som står nederst. Så lenge du dermed har en nåverdi her oppe som er positiv, så da så du på the value of equity before
and after the investment. Så Bora fikk 75 ifra. Jo, det er det du investerer. 100 får 175. Differensen, økning, 75. Bang, på plass. Så, APV. Hvis dere føler at det blir for mye, så må dere bare koble av. Men jeg tar sjansen på å gi dere det. Men det er det siste jeg skal gi. Nå skal jeg være litt forsiktig videre. Men dette her er det som er veldig interessant. Det er dette dere må diskutere utifra virkelighetens verden. Og er det enda en forenkling her? Merk dere det? Er det en forenkling som er betydelig? Skatt. No complex world. Sånn. Så må dere komme. Nå iser dere en liten sånn ting til som dere må få kontroll på. Skal dere ut i praksis og jobbe med dette feltet? Derfor så er master en nødvendighet. Sorry. Så er noe galt. Sånn. Så dette er et innføringskurs. Så dybden her er stor. Og det er derfor det er så lett for idioter å uttale seg. Og dere må arrestere folk. Fordi de tar feil. Men det er ikke vits å gjøre så veldig mye. For du må ikke arrestere til en journalist. For en journalist han skjønner ikke heller hva som blir sagt. Så vær still. Du kan ta det selv. Ikke sant? Derfor så har jeg gitt gjennom APV, og jeg sier at prosjektutleie står lik null, decision rule. Hver, altså du, hvor du har ved prosjektet, verdien av prosjektet, er gitt slik som det er der, som jeg ga i utgangspunktet på APV. Og da må jeg igjen passe dere før at dere går ut med KEUG, og så kan vi løse med basis på KEUG. Og kan vi bare putte inn tallene slik som det står der, på 17,2, som vi allerede kan lett trekke ut. Vi kan se hva vi gjør det. Investment opportunity. Bare putte inn tallene 28 delt på 17,2, som er nå den nye kapitalkostnaden, økt litt fra 16. Pluss det 35 000, som du investerer med gjeld, som du får skattegevinst av. 0,35. Og prosjektet sin verdi er 175.000. Ha, ha, ha. Samme. Bang. På plass. Milla. Ja, jeg kan ta med den også. MPV approach. Milla Mogliani. Ja, den er noe enda enklere. Hvis jeg skal gå løs på den da, a changing capital structure, da sliter vi. Det er jeg helt sikker på. Så, bare sånn. Som jeg har lyst til, bare så til slutt, og si til dere. Nå skal vi ta litt rann inn i neste time. The dividend. Decision. Det er, må gjennomføres en beslutning der også. Så det er ikke noe med kapitalstruktur. Husk på hva vi gjør med investeringene. Vi må også bestemme risiko. Vi må bestemme kapitalstruktur. So this is the residual. Residual. Feiledde. Det er her du tar endelig beslutning, sant? Hvor mye skal du holde igjen? Hvor mye skal du dele ut? Husk på hva Apple gjorde, som jeg sa tidligere i kurset. Hva sa Apple? Nei, vi deler ikke ut noen ting. Hva skjedde med kursen på Apple når jeg sa det? Del ut dividende. Det var ingen av dere som fikk med dere. For dere var ikke interessert i det på det tidspunktet. Men nå forventer jeg at dere ser. Når dividendebeslutningen blir tatt og blir annonsert, så er det en annen effekt på verdiene på selskapet. Og jeg skal fortelle dere effekten også.
Apple hoppet. Hvorfor? Cash. Shareholder, cash. Kontanter. Hos eierskap. Og det er langt bedre enn aksjer. Kontanter er alltid fleksibilitet. Da kan jeg gjøre hva jeg vil. Ikke sant? Det kan ikke gjøre det med aksjer. Det er det som er galskapet med norsk skattelovgivning. Ikke sant? Fordi hvis du har en aksje, så har du null fleksibilitet. Du kan ikke kvitte deg med den. I hvert fall ikke her på bygda. Ikke sant? Så vi bor i her. På Sunnmøre, eller på Romsdalen, eller på Noma. Vi har ikke noen noterte aksjer. Så blir sittende og blir låst inne med aksjen. Hva vi må betale? 1,1% formuesskatt. Katastrofe. Det eneste vi er ute etter er å bli kvitt det. Hva gjør vi da? Vi selger det til utlendinger. De slipper å betale formuesskatt. Tenk selv. Hva var det? Det siste jeg satt og så på det, det var vel han, Valle, han som hadde det store transportselskapet nede på Sunnmøre. Hva gjorde han? Han solgte det til det danske. Sånn. Hva gjorde han med pengene? Han kjøpte eiendommer i Oslo. Sånn. Hva skapte det av verdier? Det må jo være noen fantastiske mennesker som sitter og driver skipsverft rundt omkring på området. Det må jo være genuint interessert. Vi holder på. Huset, for eksempel, oppe av øynene her ute. Han får en formuesskatt på sine aksjer som er helt utenkelig. Hvorfor skal han ha det? Ja, det var dividenden. La oss gå videre der, ikke sant? Men nå har dere et grunnlag, uttaler dere. Nå har dere et grunnlag til å tenke selv. Det var det han sa, han. Ja, han sa han der i sørlendingen, han der vaktmesteren. Tenk du selv. Og det håper det kurset her har gitt, ikke sant? At dere tenker litt selv på dette. Fordi det var poenget. Så kan du spørsmålet hvor langt du skal tenke. Du bør ikke tenke så veldig langt. Men at dere har fått muligheten til å tenke litt annerledes på ting. Men nå må du igjen ha fokus på hva målsetningen vår var. Sånn? Med bedriftene som vi har, vi tenker bedriftsøkonomi, og vi er ikke inne i tanker på samfunnsøkonomi. Vi tenker bedriftsøkonomi her. Og da blir enkle konklusjonen kanskje enkle, ja. Men så må dere se hva dere veier på ting. Som økonom så er jeg, så må jeg være, sette litt ting på spissen. I hvert fall når jeg står her. Og så får dere ta det som det er. Så. Nå ser jeg også at klokken bikker 3. Og dere har sikkert fått nok. Så før jeg begynner på dividenden, så skal dere få en liten pause. Pust ut. Så skal jeg si litt mer om dividenden. Så skal jeg snakke litt om skatt. Snakke litt om klientelleffekter på grunn av at de får cash. For da er det klart at de trekker til seg spesielle investorer. Klienteller.